Nå er vi på sopptur, og her er det bare å koble seg på soppmodus og kikke etter med argusøya og se om man finner noe gult som lyser inn i skogen, skal vi se. Masse lemmen i år er det. Oi, skal vi se. Her er noe gult. Her er kantarell. Det ser ut som det er lite sopp i år på grunn av at det har vært veldig fint vær i Finnmark i hele august og hele september. Så akkurat nå så har jeg funnet et sted hvor det var ganske bra med sopp. Så da bare sett i gang med å plukke. Hva er det jeg ser? Sånn skal soppen se ut. Dessverre er det ikke så mye av den i år. Men noen sånne innimellom, og det blir nok litt kantarell i år. Få se. Hva har du i posen? Det er ikke så mye. Jeg har pose. Hvorfor finner dere mer enn meg? Hun der nede! Hun! Se, nå står hun med ræva i været igjen. Jeg har nettopp vært der nede, men nå står hun med ræva i været igjen. Ja, nå skjønner dere sikkert hvorfor dere ikke får lov til å låne GPS-en vår, for GPS-en til Randvei. Det er en hel haug med sånne, overalt. Kantareller, vi skulle på jakt, men jeg tror det blir kantarelltur i dag. I stedet. Ja. Er det sånn? Litt kaldt på hendene er det. Ja, gått litt i sludd i dag. Og det er kantareller bortover hele veien her. Og langt der borte står Svein og Sissel med rumpa i været. Så det blir moro. Ja. Oi, der jo. Ja, litt sopp. Det er bra med kurven her, jenta mi. Ja, jeg finner noen her. Sopppunkter. Nå går jeg bare på GPS. Altså, du er sånn. Hva sa du at du var? Jeg går på GPS. GPS-plukker, ja. Mens jeg må gå på sånn vanlig, men jeg finner litt ja og nede her. Ja, men når du har funnet, så står du på et GPS-punkt. Ja. Veldig bra. Her med. Her med her, ja. Det blir mye rensing i morgen. Ja, ja. Det blir sikkert en del rødvin nå, da. Ja, rødvin til den som renser, og så må vi andre gå og jakte rype. Dere ser det kanskje ikke, men nå er det full snøstorm her oppe, og... Folkens, dere har handlekur med dere, eller hvor skal dere da? Hæ? Tur, på sopptur! Ja, det er snø og det er jo snøstorm. Har du funnet masse? Hva er dette for da, Svein? Det er kantarell, ja. Nesten ferdig frosen. Det her som skjer på lørdagskvelden, etter en lang tur i skogen. Skål, rødvin! Skål! Masse kantarell! Har vi nok rødvin til alt dette her? Ja, det spørs. Skål! Vi er mer i posen. Og her er da IKEA-vasken full av sopp, plukket i Finnmark, i sludd og snø, og det er 8. oktober i dag. Så vi har hatt en flott tur ut i naturen. Det ble både rype, og det ble en del kantarell. Så vi er veldig fornøyd med dagens fangst.